stroppet godt. Ja, jeg håper det. Ser du hva jeg mener? Du. Er du under skjermen? Gjennom skjermen? Nei, ikke gjennom skjermen. Under liksom avslapp. Ok. Tror du blir lave? Ja. Det blir jo hengende fremover her i den. Ja, jeg vet det. Klart. Jeg håper det går med det. Ja, men så er det bredt. Ja, så bra. Ja. Ja, gjør det, ja. Nå kom det. Ja da, så er det da. Da skru på lyset, så er det nødt. Ja, jeg sa at det kom fint det ble. Det er bra. Ja, hei, Leida. Så helt som du hadde på min. Hold an litt. Bra. Ja, kom bare. Fint så faen det der. Hva synes du om bilen? En stilig bil er det her. Ja, den er gul i hvert. Ja, det kan man si. Og hva sier sekretæren? Alla bevene er en Ola-bil som står der borte. Kan du ikke mene? Jo. Vet du hva Bente sa til meg i sted? Nei. Faktisk skal du fjerne det vraket. Vraket? Hva er vraket? Ja, sånn er det også. Det er så bra. Vi må begynne med din bil. Ja. Din er så treg. Det er ikke sånn, men vi må skru rabbe på hennes bil. Treg. Ja, så er det med stand i treg. Nei, bilen. Nei, ja. Kan du si at? Bilen er så bare hjertelig. Hva du sa? Hva du sa? Lok. Løflandet står ikke der over, sa han. Skal du ha dem? Nei, jeg vet ikke.
godt beregnet. Fy faen. Ja. Bare gjør det til det, så henger begge meg fra.